redusert stemme. Og så har jeg litt redusert lengde. Jeg håper det gir det. Dagens tema er da lagring, materialhåndtering og pakking. Vi tar de to neste forelesningene for å avslutte modellen. Og så tar vi det som vi kan kalle katastrofelogistikk eller nødhjelpslogistikk. I dag så skal vi starte med en oppsummering fra sist og si kort hvorfor regulerer vi transport. Men ellers så går vi stort sett inn på hvorfor har han et lager, hva slags funksjoner har et lager, hva slags typer lager finnes. Og en type lager er å ikke lagre selv. Det som man kaller tredjepartslogistikk. Og så sier vi litt om hvordan skal du da håndtere at du har et sånt lager. Hvordan skal du utforme eller designe et lager for å få det mest mulig funksjonelt. Den siste delen kaller vi materialhåndtering. Om vi skal kjøre litt på trender i materialhåndtering. Men først og fremst skal vi da i siste del snakke om pakking, lagring og transport. For de henger sammen. Og det kunne være fristende å tenke deg 50 år tilbake i tiden. Når du gikk på butikken og handlet brus i flaske med metallkorker, der inneholdet var 0,25 eller oppi 0,33 liter. De var sette i kassa av tre. Og det ligner ikke der det får i dag. Eller så når det i dag går å kjøpe ferdig frosen fisk i plastikkpakning, så kunne du deg for 50 år siden kjøpe fisken fersk fra fiskebilen. Det var ikke engang i butikken. Eller når du skulle kjøpe melk, så hadde ditt eget melkeutsalg. Da du enten fikk til å låne flasker, men helst hadde mer i ren flasker av glas. Og så har du korka selv. Jeg synes det melkekartongen kanskje er det mest spennende. For det har skapt en av verdens rikeste svenske selskap, som heter Tetra Pak. De lagde en trekantformet melkepakning. Der ideen var at du skulle kjøre av toppen i ene trekant og skulle tømme fra den. Så lagde de altså metallkorge, der du setter ned i disse melketrekantene, som var en liter. Og så fulgte du opp en sånn metallkorg. Ikke særlig praktisk, i den forstand at du måtte da skjære av toppen. I dag så har de ikke metallkorgen når de plasserer melk i, og de lager i firkantet kartonger. Og til å begynne med så hadde de ikke skrukork, men nå er det jo skrukork på den. Så det er på et område der du har gjort mye med det man kan kalle materialhåndteringen, så er pakking kanskje det som har endret seg aller mest. Men en periode fanns det faktisk en plastikversjon av melkekartonger, som ikke var kartonger da egentlig, men det ligner på ispåser, sånn som skiløpere har, der de kruser is og legger på for eksempel en skader de har. Og du kunne faktisk stå oppe av dem, for de tålte det trykket. Slik at det å tåle litt tøff behandling har alltid vært viktig når det gjelder pakking. Men da skal vi komme til dette på slutten. Har du spørsmål, så må jeg sende deg på e-post, men så langt har jeg ikke fått spørsmål, så da håper jeg at du skjønner det meste. Hvis det er litt dårlig stemmer, så får jeg sende deg en klage. Sist så snakket vi om transportreguleringer. Og en type transportregulering er rett og slett prisregulering hvis det er for lite konkurranse. Men den mest vanlige formen for regulering av transport er at det offentlige finansierer infrastrukturen. Skal du ha en veg, skal du ha et gjennom banenett, skal du ha en havn, en flyplass, så er det stort sett offentlig. Det andre grunnen til at du regulerer transport er miljø.
Det enkleste er å kikke på Danmarksplass av og til på dårlige dager i Bergen. En luftforurensning som ligger som et låg over byen på grunn av værforholdet, som gjør at det er direkte skadelig for folk med luftvegsproblem å bevege seg ute, eller kan være da. Den andre typen grunn du regulerer er støy. Og for dere som har vært for eksempel sentralt i en større by, så prøver de å bygge opp støyskjermer både mot vegen, men også mot toglinjen. Og den siste er da det vi kaller estetisk forurensing. At folk syns rett og slett at det ser stygt ut, og at du får lokale protester mot utforming av transportnettverk, hva det måtte være, for de liker rett og slett ikke utforming. Det er øyeløyende for det estetiske miljøet. Den tredje og kanskje viktigste grunnen til at du regulerer, eller det burde regulere, vel rettere å si, er at du oppstår kø. Det man kaller ofte peak load. Det vil si at i perioder så er det veldig mange som ønsker å transportere gods eller frakte seg selv. Du kan ikke ha kapasitet til å ta all trafikk i den høye trafikkperioden. Da oppstår det kø. Går det an å gjøre noe med kø? Og svaret er egentlig veldig enkelt ja. Men det er spørsmålet om det er villig til det. Og det man kan si en gang er at datosystemet som Bergen har foreslått fungerer ikke. Det kommer ikke bort til disse problemet, nemlig at når folk kjører ut i trafikken, så undervurderer de kostnadene av det de gjør. Eneste måten å bli kvitt køen på, med en trygg måte, en sikker måte, er rett og slett å legge avgifter på trafikken, når det er kø, slik at folk enten utsetter reiser eller starter litt før. Eller det som da heter peak load pricing i godstransporten, at når det er veldig liten kapasitet ledig, så blir det dyrt å frakte. Så de som frakter i den perioden der, er sånn som har godset fort fram. Men de øvrige som kan enten sende det før eller vente, det betaler ikke prisen, og så jabner det ut bruken og flytter den til perioder med ledig kapasitet. Egentlig handler det om å utnytte kapasiteten over hele perioden, og ved hjelp av avgift så kan du skyve en del av trafikken til ledige perioder enten før toppen eller etter toppen. Hyperkø vil si at da er køen så stor at trafikksystemet bryter helt sammen. Det står rett og slett i ro. Og jeg tror at hvis det er i Tyskland på en fredags ettermiddag ved starten av en lengre ferie, så vil du se hvordan det fungerer. Det er for mye biler. Bilene stanser opp trafikken, og det er ingen flyt i trafikken i kortere eller lengre perioder. Så regulering handler ofte om å sette pris på de tjenestene som folk etterspør i transportsystemet. Og hvis prisen er for låg, så blir det kø. I alle fall i enkelte systemer, ikke alle. Problemet er rett og slett at folk som bruker trafikknettet, de aner ikke hva kostnader og hva effekter det skaper at de blir en av trafikantene. Den eneste måten å fortelle dere på er å sette en pris på det, for da vet de at det koster noe, og så vurderer de om det er verdt prisen å bruke det eller ikke. En fjerde grunn er at du må sikre transporten, og derfor så regulerer du transporten så den skal være trygg. Det vanligste er å gjøre selve lastingen trygg. Og det trenger ikke lete lenge på YouTube for å se eksempel på lasting, så er alt annet enn trygg. Den andre er at gjennom tollklarering, der du krysser landegrenser der det er toll mellom land, så kan du prøve på enkelte måter å spare tid, slik at du sikrer at varen er kontrollert på forhånd, og så kan du ta stikkprøver ved grenser, men at du har trollkoordineringen veldig fort. Og så er det å gjøre selve transportmidlet trygt nok. Og trygt nok, det vil si at når du kommer på norske vinterveger på sommerdekk, så er det ikke trygt nok. Når du er på norske vinterveger med lastebil, så betyr det at enkelte dager må du rett og slett ha kjetting. Uten kjetting så kommer du ikke fram.
Men det betyr at hvis du kjører langs Vestlandet i en vanlig dag, så kan du se lastebiler som står i vedkanten, for de har rett og slett ikke det transportmidlet som passer på den vegen, for det er mer snø enn de ante, det er mindre gode dekk enn de ante, det er et for tung last i forhold til det dekket de har, så bilen står rett og slett i ro og kommer ikke opp dit han har tenkt seg. Og så er det da siste grunn, som jeg sa sist, at i botten unnskyld, av alle moment i modellen til Godde, det er altså en kostnadsvurdering. Og det er den siste som kan si. Og da er poenget i konklusjon, hvis du bruker av og til litt kort tid på et kapittel, så kan du i hvert fall lese konklusjon for å få hovedinnhold eller hovedessensen eller den viktigste delen, og det er kallet da konklusjon. Og under konklusjonen om transport så er poenget at det finnes utrangert infrastruktur i Østeuropa som gjør at hver kilometer å kjøre er dyrere i Østeuropa enn Vesteuropa. Ikke for at det er dyrt i den forstand at du har dyrere bensin og noe, men det er rett og slett at det er for dårlig, så går for sent, det er for få alternativ, og det er vanskelig å få det fram. Vi hadde en periode i lærebok der vi så litt på forskjellige case, og det var et eksempel på Coca-Cola som selgde brus i Østeuropa. De transporterte med skip til St. Petersburg etter Leningrad i en periode, og så med tog sørover, og det er den samme erfaring som Hitler hadde. Den tryggeste infrastrukturen i Russland, det er tog, og spesielt på enkelte årstider. Og så når de leverte de ferdige produktene, så ble de solgt til en lokal salgsagent, for de tok ikke sjansen på at de taklet det markedet de kom til med den infrastrukturen som var. Og den ekstra kostnaden gjør at de da overleter at det er en lokal aktør å ta over. Og det er det som Godde vil kalle risikoen med å operere i et land som Østeuropa. Du har ikke den samme garantien for eksisterende infrastruktur som du har i Vesteuropa, for eksempel. Denne risikoen den vekser med globalisering, for det er jo flere og flere land som driver handel, men ikke nødvendigvis har tilstrekkelig eller oppdatert eller moderne nok infrastruktur. Og da må vi øve på dagens tema, lager og materialstyring. Det er altså to kapittel som er slått sammen til ett, og lager i denne forstand betyr rett til at en plass du plasserer varen før du sender ut til enten salgsagenten eller kunden. Og lager kan være av den typen at du har laget en bil som skal selges en eller annen plass, så plasserer han da på et område der han står i ro ifra han er ferdig plassert, men før han blir sendt videre til kunden. Det mest vanlige med billagring er nå at du plasserer den enten på et tog eller en lastebil, og så kjører du den fram mot enten et sentrallager eller en stor kunde en eller annen plass, for eksempel på kontinentet. Og da ser man at lager er rett og slett transport, for at under transporten så er jo han ikke hverken hos kunden eller hos produsenten, men han er altså produsert, er på vei ut til å bli solgt, og derfor så kan du si at du bruker et transportsystem som lager i stedet for ditt eget lager. Det var grunnideen i Just in Time når han kom i sitt inn. Japanske bilprodusenter lagrer til Japan, de setter det hele på et skip og sender av gårde mot Europa, og i håp om å ha et just-in-time-opplegg som fungerer, så vil det være fremme i Europa hos en salgsagent, eller hos en lokal forhandler, som vil selge det rimelig kjapt. Det betyr at transport er med å redusere behovet for lager. Det utfyller den bruken du har ved et lager lokalt,
Och det fungerar alltså då som ett produkt på väg till kunden, och kunden ändå inte på väg till att köpa produkter så länge det är under transport. Det betyder att det i globalt perspektiv, alltså när du handlar över hela kloden, så får du kalla rullande lager. Det bör ju alltså vara böljer på sjön, så det är rullande lager på sjötransport, men det är en annan sak. Men det betyder alltså att på grund av den långa avstånden så vill alltså transporten undervägs vara ett lager för att täcka tid att komma sig från Japan till, låt oss säga, Europa. Det är kortare att komma från Japan till Sydamerika än till Europa, för exempel. Men de flesta kunderna för japanska bilproducenter, i alla fall i just-in-time introduktionstiden, det var ju Europa och inte Sydamerika. Så att ju mer globalt, ju mer transport, ju mindre behov för lager, för det är på väg till kunden från producenten. Den viktigaste ändringen som sker när du startar en globalisering, det är att transporten utvecklar bättre och bättre teknologi. Jag tror det är norsk skipsverft som har gjort studie av hur ni kan spara in utgifter på transporten över en havsträckning hvis du klarar att bygga ett skip som utnyttjar vinden. Jag tror att det är inte ett verft, det är en sjösagt en sundmöring. Jag tror att det är för cykeln. Så jag utvecklar ett koncept som kallas vindskip. Vanligtvis när du seglar ett skip så måste du segla genom vinden. Då han prövar att konstruera och få sälta ett skip som seglar runt vinden. Men på grund av att du utnyttjar vinden så går det fortare att segla runt än genom. För seglar du genom dålig väder så går det sakta. Bygger en teknologi som utnyttjar vinden så går det fortare. Och jag vet inte om det är seglar till vanligt, men jag vill uppleva det nog så kjapt. Men med ny teknologi så vill faktiskt ett transportupplägg utfylla och fungera lika gott som ett lokalt lager. Och det betyder alltså att det är två transportkapitel, och det är två kapitel med täcker idag, de hänger samman. För det som är kanske den viktigaste ändringen som skedde så över produktion inledningsvis då, är att nu är packningen med på att säkra att produkten tål mer och längre transport. Och det enklaste är också att köra för det brusflaska med metallkork, så hvis det är det på golvet så blir det knust. Men hvis den plastflaska du har, själv med 1,5 liter i, så vill du sannsynligtvis tåla ett fall mot golvet. Så de tåler mer den inpackningen de har, nämligen plast. Så plast tåler mer än glas. Så det är den ena. Den andra är, jag tror inte någon inte har varit med någonsin och köpt brus i bruskassa av trä. De flesta som köper brus idag hämtar ut av kassa när brusflaskan står uppe. Och kassan är utformad så att de står i ro, så bevägar sig inte mot varandra. Det är för att du ska ha lite bevegelse i kassan. Men mest vanliga, hvis du står i en handlekö på lördagen, är ju att de kommer med en sexpackning, inpackad i plastik. Och allt är antingen plastik och lättmetall, eller plastik och flaska. Men det finns vissa undantag. Till jul så dukar dessa brusflaskan med metallkork i glas upp igen. Men då är det ju sånt i gamla dagar att det står i en kasse. Nej, då är det packat sån att det sätter in i pappplata eller kanske säga kartong runt halsen på flaskan, så du kan bara sticka fingrarna ner mellan och så ta det upp och bära sån. Så det du kan säga som kännetecknar packningen är mer bruk av plastik, mer bruk av papp och kartong, och i tillägg, jag tror han kallar det popcorn. Det betyder att när de sänder ut något så plockar de in i sådana massa små isoporkulor och liknande. Och den sista maten är då det som vi kan kalla bubbleplast,
at ting som ikke skal få for sterk støyt, det ligger innpakket i en plast med masse luftbobler rundt, og tåler dermed mer transport. Så det er vel ikke på noe felt at det har skjedd mest utvikling, og det er vel rett å si det siste 20 år i, enn på pakking. Men det er det altså for at de skal transportere lengre. Det skal være et internasjonalt system som fungerer. Og da ser man at når innpakket er i plastikk, og at det er alt du trenger, så kan du selge like godt i Zimbabwe, så i Bangladesh, hvis du kjøper så mye, som på Moa på Sunnmøre, eller på en lokal butikk inne i Vannylven en plass. Men det er et lite minus med det, at en del av innpakningen kan bli liggende ute i naturen som skaper miljøproblem. Jeg har alltid sagt at det som irriterte meg mest å komme til byen, når vi hadde en visning, eller høgskoledag inne i byen, på en mandagsmorgen, det var disse restene etter sånne, hva var det, potetchips og liknande, i sånne isopor-liknande bokser. For de løste seg ikke opp og ble liggende og flyte i gaten. Slik at det er en del problemer da. Men etter kort så begynner han da å lage plastikk som du rett og slett kan kvitte deg med ved å brenne dem. Så når jeg av og til er såkalt hyttevakt på hytta her i Molde-området, så serverer vi varm drikke og kald drikke i plastikkbeger. Når de som har kjøpt den har hivet, så samler vi den sammen og kan brenne den i ovnen, for det fører ikke til utslipp i samfunnet. Så du kan lage av stoff når du kvitter med avfallet på en enkel måte. Kommer vi her igjen. Her er selve modellen. Nei, det var litt for langt. Jeg tror jeg hadde gitt den en titel. Det hadde jeg ikke. Når det gjelder warehousing, eller det vi kaller lager, så er det tre element i tillegg til kostnader. Det er hvor henne skal lageret ligge. Og da snakker vi gjerne om lokallager, regionallager, sentrallager, hos forhandler, mellom produsenter forhandler, hos produsenter, og så videre. Så spørsmålet skal jeg eie da. Og da opererer han med tre typer. Eide av private. Eide av private som ikke eier den varen, det han kaller contracting. Og et offentlig lager. For det skal ikke gjøre vekk i, for at du kommer til å operere i et land der det ikke er lov for private å eie et lager. Det er staten eller det offentlige eier. Og så den siste elementet, automatisering, eller robotisering om du vil. Jeg har vel sikkert sagt det før, at Asmund Olstad og jeg var hos Jotun i Sandefjord og så det første. Men det enkelt sagt så betyr det at du erstatter den manuelle innsatsen med en robot som gjør jobben for deg. Jeg har sett for meg at det, sånn burde det vært med bilparkering også. Så når du kom til et parkeringshus, så kunne du velge mellom to inngangsporter. Den ene for låge biler, den andre for høye biler. Og så registrerte du deg for parkering, og så kom de med en firkantet boks der du kjørte bilen inn i, gikk ut av, og så ble bilen plassert inne. Når du kom tilbake, så registrerte du bilen din ved den parkeringslappen du hadde, og så sender du boksen til enda. Og da har du har jo behov for de samme framføringsvegene inne i parkeringshuset, enten du kjører dit, eller du kjører en kasse igjennom. Så hvis noen av dere har tid og stunder, har litt god råd og sånn, så kan jeg teste ut en såkalt container parkeringshus, sånn som er tanken nå med lager. Du bør rett og slett kjøre deg inn på en eller annen posisjon inne på lageret, og der står det, og så henter du ut til de tiden du trenger. Og hos Jotun så henter du ut en og et element, eller en og en komponent, så vil du si for eksempel en 10 liters boks, eller
med maling. Og det vi ser i figur 21 da, er at det er hva henne legger hun lagret, eier vi lager det selv, og i hvor stor grad skal man ha manuell innsats da, eller skal vi ikke ha det? Dette påvirker kundeservicen, og det betyr at det er avhengig av transportløsninger. Og da sier Gordon, hvis ikke vi vil gjøre det selv, så kan vi ha aktører som teker på seg oppgaven for oss, og kombinasjonen transport og lager kan være en av dem. Så det betyr at når han snakker om contracting warehouse, så betyr det for eksempel at du har et transportselskap som teker på seg jobben for deg, men også teker på seg lagringen av det. Det mest utbredde er vel etter kort blitt det som heter varehotell. Det betyr at du lager ferdig varen, så kommer et selskap og henter det, og plasserer det på en plass der varen står til det blir bestilt ute hos kunden. Og en av våre tidligere studenter jobber på Oslo Varehotell, og ifølge han så var det Vinmonopolet sin strategi. De hadde kun produksjon. Når produksjonen var ferdig, så setter de på en eller annen transportmiddel, enten container eller hva det måtte være, og så kom da transportselskapet som hadde ansvar for det, og kjørde til Oslo Varehotell, så lagret deres var et varehotell der hvem som helst kunne plassere sine varer etter avtale med Oslo Varehotell, altså tredjeparts logistikk. Men å velge lagerløsning er et strategisk valg. Det betyr altså kurere på lang sikt. En måte kan være å si at vi må ha et lager lokalt, for det er viktig å ha tilgang til varen lokalt. Det betyr sannsynligvis at kunden får et bedre produkt i form av at han verdsetter det høyere, for det kan sikre en bedre kundeservice. Samtidig så får du til det han kaller innflytende eller innlogistikken. Og for enkelte så kan det være viktig å ha den nær sentrale eller vitale tilbydere. Så de som er viktige for oss skal ha tilgang til det produktet de selger til hver tid, og unngå at kunden ikke får kjøpe det når de vil. Og så brukte jeg et såkalt konsolideringspunkt. Det betyr rett og slett å finne ut hva som er der, om det er større bestilling enn det er vare på vei inn i systemet, og om det er sånn at det er, ser ut å være større uttak enn forventet, og derfor så kan det føre til øka ledetider om ikke du justerer eller konsolidere og lager, for hva det er da. Og så fungerer det til å håndtere returlogistikk. Det betyr at det som skal tilbake til produsenten kan leveres fra lokale lagre og fraktes via derfor. Det kan være economy of scale i det, så det er rett og slett billigere enn å leie det. Men kanskje aller viktigste er at du kan sikre at du får effektivt innkjøp, så at du til hver tid har på lager der du trenger for å ha produksjon, og da er lagret knyttet opp til produksjonsdagen. Eller hvis det er Dell, at alle komponentene til hver datamaskin som vil bli bestilt, enten da eller i nær fremtid, er der hele tiden. Er det for mye om noe, så kan du redusere innkjøpet. Er det for lite om noe, så justerer du opp. Og det er det man kan kalle innkjøpseffektivitet. Økonomien blir bedre, det er mindre av komponenter som du har lite av på lager. Man har heller brukt kapasiteten til å ha mye av deg, det kan mye av. Jeg vet ikke om jeg fortalte om hovedstadens trafikkselskap på den samme ekskursjonen vi var i Danmark. Så det er tre verksted, og de hadde identiske lager på alle tre, og avstanden mellom dem var maks 3 kilometer. Så i stedet for å kjøre en buss til lager A, så kunne de velge om de ville kjøpe til lager A, B eller C, for at de hadde akkurat det samme der. Men et enkelt system kunne jo være å si at du reduserte lagret til en tredjedel, så hadde du en tredjedel av det utstyret du trengte på hver stad, og så kjørte du bussen til en av dem, avhengig av hva slags problem som oppstår. Så kan man si at hvis det var et omfattende problem, så vil de kanskje ha litt problem med å få inn delen, men da
var sannsynligvis unntaket, og derfor så ble det meningsløst å ha tre identiske verkstad med tre identiske lager når avstanden maks var 6 kilometer fra ene til de to andre, og sannsynligvis mindre enn 6 kilometer. Vekkast av penger, spør du meg. Derfor så er lagerstyring også en del av den inngående materialflyten. Ikke bare produkter som skal ut av lagret, men også inn. Men det betyr at du bruker lagret for å styre logistikk-kjeden på en måte sånn at du har det materiale du trenger i produksjon, og når du er ferdig å lage produkter, så står de på lager for det skal videre ut. Så den går du kan si, tvers gjennom logistikk-kjeden. Det betyr at lagret er en del av produksjonsløsningen. På lagret finner du de komponentene du trenger i produksjon, og på lagret finner du de ferdige produkter som skal ut til kundene. Så det er både inn- og ut-logistikk når det gjelder selve produksjon. Inn med råvarer eller komponenter, ut med ferdige produkter, eller delvis ferdige. Og så får du i tillegg returlogistikken. Og så stemmer det dårlig, så kan jeg tegne litt i dag da. For alt du vet, det er lettere å se tegningene når det stemmer i dag, men det finner vi ut. Så her har du råvare, skal inn til produksjon her, og så skal ferdig produkt ut. Det skal ut til kunden. Inn kommer da råvare, ut går ferdigvare eller delvis ferdigvare. Men en del av dette kommer til enda, og nå har du inne her. Så du får returlogistikken. En del av det som kommer til enda kan være at det kommer til enda, for det er ikke brukraken i tillegg. Så du får altså tenke vare på ulike aspekter på retur ved å ha et lager der produksjonen skjer. Så derfor er både inbound, som heter på engelsk, outbound, som heter på engelsk, og så har return. Det er en forskjell på retur som går direkte inn i produksjon, og det som vi kaller resirkulering. Return vil da være redistribusjon. Og da kan vi gå tilbake til 60-tallet. Dette er tomme bruslaske. Ja. Rett nok uten kork. Så nå blir maska her fylt på igjen og går runden rundt. Redistribusjon betyr at du endrer ikke formen på returproduktet. Det bare går rundt og rundt og rundt og rundt. Resirkulering betyr at det som er her, at du skal ha en brukt PC, skal ikke bli PC igjen, men den skal brukes deler av den, og det skal man resirkulering. Altså det blir ikke det samme produktet, men del av det kan inngå i et annet produkt. Så returlogistikk kan være rett og slett å ta tilbake en innsatsfaktor du bruker om igjen, eller det kan være tilbake et produkt som du ikke har tenkt å bruke om igjen, men du har tenkt å skru ifra hverandre og bruke deler av. Og enklest å tenke seg en brukt bil. Og hvis det har vært på en plass der det er mange bruktbiler, så er det helt tydelig at ingen av dem skal brukes som bil lenger. Men det er en modell som har for eksempel intakt topplokk, har et fungerende karosseri, eller har en fungerende motor i beste fall, har et fungerende eksosanlegg, slik at han som kommer uten eksosanlegg kan kjøpe. Så du kan plukke fra en annen del av det som er den bilen der. Hva så med resten? Jo, da trykker du flatt, og så sender du etter resirkulering av metallet. Men det er litt engre
historie. Og da trenger jeg en liten stemmepause. Og det man finner ut om det høyre lyden, og så snakkes med om en liten stund.